Hei sammen alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny retro-lørdag med The Sims 2. Jeg kjenner at førsteinntrykket mitt her nå, det er litt rart å hoppe tilbake til toeren fra fireren. Jeg vet ikke om dere hører den der funky musikken som i bakgrunnen. Det jo definitivt noe som litt uvant. Men skal vi se, det masse sånne greier. Dette jo så ekstremt lenge siden jeg har spilt sist gang nå. Jeg spilte det bittelitt i jula, men da... Jeg spilte på en måte ikke allikevel. Så jeg husker egentlig ikke helt hvordan vi spiller det her, skal jeg være ærlig. Men jeg tenker at vi bare går inn, og så oppretter vi en ny familie. Lag familie, der. Altså, jeg så innmari spent på det spillet her, fordi det her jo et av de viktigste spillene egentlig som jeg har spilt, fordi når The Sims 2 kom ut i 2004, så var jeg 14 år. Så det har på en måte alltid... Altså, det var det på en måte i min tenåringstid da, for å si det sånn. Så jeg har veldig mange timer med å spille her. Etternavn. Det jeg savner litt her den der terningen som i The Sims 4, sånn at du kan få et sånn der random navn. Men vi kaller henne for... vi tar Hansen. Lag Sim. Skal vi prøve å få en... dame, kanskje? Elive, skal vi prøve litt. Elive Hansen. Hun skal være voksen. Det liksom bare... Du skal enten være feit, eller du skal være tynn. Det ikke noe mellomting her. Endre hodet. Oi. Jeg tror vi kanskje vi tar dem her, altså. Hår, yes. Dette gleder jeg meg til. Jeg tror ikke jeg har lyst til å begynne å endre på fasongen og sånn, fordi jeg litt redd for at... Fordi jeg så vant med The Sims 4... Hvordan du gjør det der, for da bare klikker du og drar. Bare få til å få litt mer... Du har fått så rar ansiktsform. Hun skal ha... Jeg husker ikke alt det her, da. Tror kanskje vi skal ta den her, da. Den tror jeg er litt mer hun.
Den ser egentlig veldig grei ut, den. Ja, vi tar den der vi. Hun skal digge. Plantesiminisme. Det var skikkelig vanskelig ord. Plantesiminisme. Ok. Roboter, zombie... Å, herregud, zombieisme. Wow. Hva det kan si. Kreativitet og bading. I grykestank. Kom! Å, vi må ha min katt. De skal hete Frozen. Nei, det er så klisjé. Perifer. Ser ganske greit ut. Det ikke samme med det spillet her, er alle der lastskjermene. Sånn. Kan du gå vekk? Hvor er det du skal flytte inn nå? Ja, det betyr kanskje at det noe som bor der. Herregud, for en funky musikk! Shit, ass. Jeg må rett på Spotify etterpå, så sjekke ut musikken hjemme til. Jeg ønsker at jeg hadde sånne facecam på her nå, så dere setter meg og sitter her og digger til musikken. Oh my god, så søtt! Fortsett. Hvis du oppfyller ønskene til sinne, går bla bla bla. Låser premier, når du oppfyller ønsker, så får du bla bla bla. Simen er smartere, bla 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 bla. I know how to play Sims. Nei! Åh, det er litt ekkelt det her med kamera. Nei! Prøver jeg kastet opp, og så ligger den og gnir seg i det etterpå. Ja, ja. Du får jobbe i en jus. Du får jobbe i en politikk. Få en venn. Og møte en ny sim. Det ble vi fått til. Herregud, noen telefoner, ass. Kjæledyr. Kanskje skal registrere Perifer? Oi, da er jeg nødt til å få fikse etterpå. Men jeg tar det etter at jeg er ferdig med å spille denne episoden her. Jeg merker at det er litt sånn hakkete i denne stemningen her, også. Hva vil jeg kalle den rasen? Søtisser. Kastet meg 50 millioner, da. Nei. Nei, det er ikke så farlig, altså. To be honest. Wow, hva skjedde der nå? Herregud, hva driver du med? Det er jo helt gæren, den der katten der, da. Men, vi må ha... Sånn mat og sånne ting til Perifer. Og nå
my god. Hvor finner jeg det, ja? Der. Kjøp en lekemus. Og så må vi ha en sånn matting. Og så et kolestativ, tror jeg er veldig greit egentlig å ha. Oi, ikke rett foran. Åh, hva er det noe som driver glitcher her nå, altså? Nå må vi ha en sånn an. Oi. Oh, Jesus, jeg må få sett på grafikken så lenge etterpå. Men jeg tar det etter at jeg er ferdig med å spille inn denne episoden her. Trenger ikke å bruke tid på det nå. Jesus, Perifer! What you doing? Sær! Kattar er veldig gæren! Åh, hør på lyden nå da! Åh, Jesus Christ, den høres jo helt besatt ut! Gå og finne en jobb. Hva var det hun ville ha jobb innenfor igjen? Nei! Åh! Dette er hvorfor ikke jeg har lyst til å ha dyr, altså. Oh my god! Katten der går jo bare rundt og herrer. Se så smøggen, ser du vet. Arkitektur. Bare se hva som er videre her. Kan ikke du... Dans, nei. Nei. Ja, men da får vi bare ta arkitektur imens, fordi vi trenger en jobb imens. Finn en jobb. Høyre klikker for å låse dem. Og jeg får bare lov til å låse en omgang da. Nå tar vi just da. Ta jobb. Ok. Der kommer hun på døra her. Hun vil jo bli kjempemann. Nei, ikke stikker. Her hilset, jeg får ikke lese det som står oppi her, for der står den der opptakstingen min. Men de kaller meg et eller annet Tumble, og jeg har kommet for å gi deg en supergave. Denne boksen inneholder fantastiske greier, så kommer du til å gi deg skikkelig bakholdsveis. Du har fått dette grunner som er hemmelige til å fortelle noen, inkludert deg. Ok. Åpne den, hvis du tør. Jeg tror det lønner seg. Ok, du var veldig... Han var veldig sånn der kryptisk. I did not like that. Det irriterer meg noen der katter, ass. Gaven fra herr Humble viser seg å være en helt ny datamaskin til deg og familien din. Kanskje en maskin å spille som er installert på den er et tegn for fremtiden. Datamaskinen er plassert i utstyrslisten din. Kos deg. Vet du hva? Jeg er litt spent. Og jeg er medlem av Something Something i hageklubben, og jeg tenkte jeg skulle stikke innom for å fortelle deg litt om klubben vår. Vi kan inspisere hagen din når som helst, men vi anbefaler at du forbereder hagelandskapet litt. Sjekk nye hageseksjonen i hagesenteret i byggekatalogen. Alright, men du, hils på Tanja Sal. Mange sommerfugler. Går det an at Perifer stikker av? Åh, hun har frykt for at han skal jage hun, liksom. Hva var det egentlig jeg drev og skulle gjøre? Åh, gud, nei! Åh, jeg får ikke fjerne ønsker henne. Ok! Fyll bolle. Hun vil jo ha en venn nå. Kanskje det vil være Tanja. Underhold, hvit. Spør, hva er stjernetegn ditt? Hvilke ferdigheter har du? Ikke flørt. Snakk, prat. Snakk. Nei, skryter kanskje litt.
fortelle en historie om kunst. Jeg har ikke sjans å lese hva som står der. Det så irriterende, for den der! Den må jeg prøve å huske å få flyttet litt når jeg skal spille inn de episoden her. Oh my god! Herregud! Åh. Går rundt og herper alt her da! Kommer på noen naboer som vil ønske meg å komme. Hvorfor får jeg ikke gjort noen ting med den katta der? Jeg blir så sint. Hils på Berit. Ok, Berit bare driver. Hun driver og ringer på, og så stikker han. Du kan egentlig gå og hilse på alle. Ok. Og nå har jeg gledet meg skikkelig til det her... Når det skjer sånne store ting, for eksempel å få barn eller noe sånt nå. De der... hva heter de da? Hvertfall de der scenene som kommer opp, de der kortfilmene. Jeg gleder meg så veldig til det. Men nå avslutter jeg denne episoden her. Så prøver vi å se om det kommer en ny episode i neste uke av The Sims 2. Ha det bra!